Og da er det Willy Pedersen som skal opp på scenen for å snakke om hvem som bruker ulovlige rusmidler. Han er professor ved Institutt for sosiologi og samfunnsgeografi ved Universitetet i Oslo og har forsket på ruspolitikk i mange år. Gi han en varm applaus. Velkommen. Ja, veldig hyggelig å være her i denne forsamlingen med så mye kompetente folk som opptatt av disse temaene. Og det jeg tenkte jeg skulle starte med noe om forskerrollen. Fordi når vi snakker så har vi jo lyst til at folk skal være enige i det vi sier. Vi har lyst til å få liksom, bekreftelse, kanskje applaus og sånne ting. Men i forskerrollen så ligger det egentlig noe helt annet som en grunnleggende premiss. Nemlig at du bør være så tverr som mulig, stille så mye spørsmål ved ting, være uenig med folk. Og i en sånn sammenheng så er det også da sånn at de fortellingene vi gjerne lever av og med og kanskje for, og vi hørte nå to eksempler på to svært ulike fortellinger, og jeg synes for så vidt at Hanne fra UGT, det ganske tøft å stille denne forsamlingen med en fortelling som såpass lite populær. Og på en måte så minner det litt om det du skal prøve å gjøre som forsker, som jeg prøver i forhold til mine studenter, i forhold til mine stipendiater og sånne ting. Stille kritiske spørsmål hele tiden. Og ikke minst så har dette blitt veldig aktualisert i senere år, hvor det da sånn at nettopp narrativ sosiologi, altså sosiologien om den type fortellinger som da viktig for oss, som vi støtter oss til, og som da ofte deler seg rundt i befolkningen, mellom politiske partier, i ulike aldersgrupper og så videre, den typen sosiologi, den har fått veldig stort gjennomslag de siste årene, fordi vi ser at disse fortellingene betyr veldig mye for oss. Så jeg tenkte jeg skulle starte med en fortelling som jeg ville tippe at folk som sympatiserer med foreningen til ruspolitikk vil liksom sette pris på og like og synes det kanskje litt morsom. Det altså sånn at jeg for noen år siden så holdt jeg et foredrag i en liten by i Nord-Trøndelag. Bestillingen var at jeg skulle snakke om hasjbruk blant ungdom. Og så har vi jo gode data på det på instituttet der jeg jobber, så jeg kunne regne gjennom de forskjellige aktuelle områdene. Og det viser at det var nesten ikke noe hasjbruk i denne delen av Nord-Trøndelag. Derimot så var det liksom litt påfallende var at det var mye alkoholbruk, og det var ganske mye bruk av hjembrent blant ungdommene. Og blant de voksne visste jeg også. Så jeg holdt da foredrag, begynte å snakke med dem om hvordan dette mønstret var, altså at det var litt pussig at jeg ville bedt om å snakke om hasj, som var ganske uvanlig i dette området, men ikke noen spesiell bestilling om alkohol, som opplagt var liksom den store elefanten i rommet. Og det var altså da 100 stykker til stede i salen, tenker jeg, og når jeg snakket om hjembrent også, så merket jeg at det ble litt sånn ubehagelig stemning i salen. Og så jeg tenkte at dette var jo egentlig litt interessant ut fra et sånt perspektiv hvor du prøver å få tak i uenigheter og konflikter og sånne ting. Så jeg sa at jeg kan en vits om dette. Det var nemlig sånn, eller ikke en vits, et empirisk faktum som kanskje kan fremtre som en slags vits. Nemlig at den forrige EU-avstemningen så var det sånn at de som da rapporterte at de brukte mye hjembrent, de tenderte mot å stemme nei til EU. De som rapporterte at de ofte smuglet inn vin og sprit over grensen, de var veldig tydelige ja-stemmere. Så jeg fortsetter. Kanskje det en slags kausal pil her mellom det forholdet at antageligvis mange i denne salen her drikker litt himmelt og litt karsk, som det vel heter, og at dere stemte nei til EU, for dere lå helt på topp på hele landet. Jeg tenkte at det var litt morsomt, og spurte liksom på en dårlig nordtrøndersk, er det noen her som liker litt himmelt da? Og det ble enda dårligere stemning i forsamlingen. Så var det sånn at jeg etterpå da skulle spise middag, som det ofte på sånne sammenhenger, med liksom ruskonsulenten i kommunen og sånt. Og jeg sa det var jo utrolig myggen stemning, jeg kom ikke særlig gjennom den vitsen og sånne ting. Og så var det en som tok ord og så sa hun, nei du tråkket jo litt skikkelig opp i salaten der da. Hvorfor det? Jo, det var fordi at
Jeg hadde merket at det var tre herrer som satt litt sånn I utkanten der sånn, som mange kikket bort på når jeg hadde disse morsomhetene. Og så sa hun da at jo, det var jo da ordføreren, lensmannen og kommunelegen. Og hvorfor var dette problematisk? Jo, fordi alle visste at ordføreren, som kom fra et parti, som veldig viktig den delen av fylket, og som da nettopp har hatt et fylkesstyre, altså valg til fylkesstyre, som var ganske krevende. De, ordføreren her sånn, han hadde da jevnlig en elgjakttur med kompisene sine. Og da var det vel kjent at han da serverte karsk som han lagde selv på hjemgården sin. Og han hadde også en sånn fortelling om hvordan du lager karsk, nemlig at du skal legge en mynt I bunnen av koppen, så skal du helle over så mye kaffe at den blir usynlig, og så skal du helle over så mye himmert oppå at den blir synlig igjen. Og dette pleide han å fortelle som en sånn morsom vits som alle faktisk lo av. Så de sa at når du begynner å snakke om dette her på den måten her, sånn, så det helt åpenbart at de opplevde deg som en sånn besserwisser fra Oslo-eliten som skal begynne å fortelle dem hvordan de skal leve livene sine, mens det de var interessert I var altså denne bruken av hasj. Så poenget dette jo en historie, tenker jeg, som ordentlig å tenke over og litt morsomme og sånne ting. Jeg lo ikke det så veldig med, men jeg tenkte at det var I hvert fall ikke noe sånn veldig problematisk fortelling. Så tenkte jeg at la meg matche det med en motfortelling som antageligvis dårligere fra et sånt perspektiv som spesielt ligger til grunnen for foreningen Tryggere ruspolitikk. Poenget var nemlig at jeg rett etter dette så dro jeg så å si direkte til Universitetet I Berkeley utenfor San Francisco, hvor jeg var da måneden etter dette, og dette noen år siden, så der var altså den medisinske marihuana-bransjen I en slags Klondike-stemning. Og det var altså da sånn at de har da rett ved siden av Berkeley, byen Oakland, så har de et eget universitet som da hadde fått forskjellige typer støtteordninger, og som hadde bygget seg veldig opp, som heter Oaksterdam, og som var et rent marihuana-universitet. Det eneste de drev med på det universitetet, det kanskje litt sånn universitet I anførselstegn, men mange studenter der, interessante kurs, jeg meldte meg på noen ting der, og det handlet bare om marihuana, og det å forberede da denne medisinske marihuana-reformen, som kom til å bli veldig viktig, mente man, I California. Så en av foreleserne fortalte først at California var kjent vinstat med fine vindruer og sånne ting, og nå skal vi utvikle dette til å bli også en grønn, økologisk, medisinsk marihuana-stat. Og han mente at denne grønne diskursen, den ville kunne åpne for enormt mange nye økonomiske muligheter, og de hadde da elbiler I nærheten, Elton Musk holdt til ikke så langt derfra, solenergi og sånne ting. Og de kunne også bygge ut her nå spa-retreats, pot meditation med guruer fra Ganges og India og sånne ting. Altså, de beskrev en sånn mulig total økonomisk oppblomstring av dette området. Studentene var ganske ulike. Noen var sånne streite typer med dress som tydeligvis kom fra big marihuana. Mens andre så ut som også litt sånn overlevde frika hippier. Og I pausen midt på dagen på den ene forelesningen så var det sånn at man møttes og man spilte Grateful Dead og Frank Zappa. Og det var free access til vaporisere som kom da fra Nature's Own Marijuana eller noe sånt. Jeg er såpass gammel som dere ser at jeg var faktisk litt ytterkant av Slottsparken da cannabisen kom til Norge på slutten av 60-tallet. Og jeg synes mange av dem minnet veldig om stemningen I parken. Trivelige typer, men det var liksom som Madame Tussaud hadde laget et vokskabinett og flyttet folk fra parken og inn på Oaksterdam University. Og de snakket på en måte som minnet veldig om Shaman Durek eller engleskolen til Martha Louise, synes jeg, når det gjaldt alt det cannabis kunne være til nytte for. Så poenget dere skjønner hva jeg sier nå. To helt ulike fortellinger,
som da på en måte antageligvis vil slå I ulik grad an I bland folk som jobber med og opptatt av rusproblematikk. Så poenget med forskning det altså da at du må prøve å komme inn under disse fortellingene, prøve å forstå hvorfor de slår an, hvorfor de populære noen steder, upopulære andre steder. Prøve å komme med motargumenter, altså være så tverr som du på en måte kan. Av den grunn så vil jeg si at forskere bør være veldig forsiktige med å komme for tett på for eksempel IOGT eller Foreningen Tryggere Ruspolitikk, og det å snakke med folk og være I nærheten av, diskutere med disse folkene. Det samme gjelder for så vidt også å være for tett på LO eller NHO og sånne ting. Og selv har jeg også jobbet på et forskningsinstitutt som da var underlagt helsedepartementet. Og jeg synes også det var ganske ubehagelig, for du merket at det var forventninger fra det var en kjent fra helsedepartementet her nede, som da kanskje også ga oss noen penger. Men det ligger ofte noen forventninger, noe tatt for gitt, noe som innenfor og noe som ikke innenfor, når du har denne type tette forbindelser. Så derfor altså, det fint jobb på universitetet som jeg jobber, for der det helt utenkelig at du kan få trøbbel med dekanen, eller sparken, eller hvis du ikke kommer med noen vitser om tyskere, som da viser seg å være litt mer problematisk. Men poenget altså at vi samtidig så virker vi innenfor en politisk virkelighet som vi selvfølgelig må forholde oss til. Det en virkelighet hvor det en ruspolitikk som har på det illegale feltet dominert dette landet og veldig mye av den vestlige verden I over 50 år. Så vi må samtidig som vi på en måte må holde avstand til de tunge aktørene, så må vi på en måte se hvilken verden som omgir oss. Og det ingen tvil om at alle de forskerne jeg kjenner internasjonalt som jeg oppfatter som viktige på dette feltet, som publiserer for eksempel de viktigste tidsskriftene International Journal of Drug Policy, som det viktigste for narkotikapolitikk, diskusjoner, de sterkt kritiske til den politikken, som vi kan si fikk sitt gjennomslag tidlig på 60-tallet, og som ofte går under betegnelsen War on Drugs. Du finner nesten ingen forskere I hele verden som rimelig selvstendig uavhengige, som mener at dette var noe annet enn en stor katastrofe. Så det bare utgangspunktet, bare sånn for at dere skal liksom tenke over det som kanskje mange av dere på en måte vet, men det ålreit å tydeliggjøre. Når man snakker som forsker, så snakker man ikke egentlig for å få applaus eller for folk til å bli enige med det du sier. Du snakker fordi du kan stille noen spørsmål ved da de fortellingene som trives godt I noen sammenhenger, og som da man mye mindre interessert I andre sammenhenger. Så til tema. Hvem det som bruker illegale rusmidler I Norge I dag? Det enkleste svaret på det vil jeg si at det mange flere, og til dels helt andre enn dem som får stor oppmerksomhet I medier, I aviser, I TV, I den politiske debatten. Hvem det som får mest spalteplass? Helt åpenbart tror jeg folk som bruker opioider, folk som I LAR-systemet, kan si de tunge, og I en viss forstand med god grunn. Det klart at dette grupper som har veldig store belastninger og som har ofte behov for mye hjelp, og som kanskje har blitt behandlet veldig dårlig. Men den ikke så veldig stor, denne gruppa. Og det mange flere som bruker amfetamin, for eksempel. Det mange flere som bruker kokain. Det veldig mange flere som bruker benzodiazepiner på uheldige måter. Og det de siste årene også temmelig mange som har begynt å bruke psykedelika som ble nevnt så vidt av Ole og Ole tidligere I dag. Så la meg si litt kort om alle disse grupperne. Men aller først så må vi snakke om cannabis, fordi det selvfølgelig det største, det viktigste rusmiddelet. Og det da et rusmiddel som har altså, veldig høyt forbruk I Norge. Bare en liten ting til. De som får mest oppmerksomhet også de som mest synlige fordi de kommer I kontakt med behandlingsapparat eller I fengsel for eksempel. Så de som på en måte undrer seg det offentlige hjelpeapparatet eller straffesanksjonssystemets blikk, de også mye mindre til stede I den offentlige diskursen. Jeg skal komme tilbake til de mulige implikasjonene av det. Men hvis vi da ser på cannabisbrukerne, så det altså sånn at det vann
vanskelig å få et godt bilde av hvor mange som bruker dette stoffet. Vi har service-studier med lav responsrate, vi har mange som ikke kommer i kontakt med denne type ting. Det helt nytteløst selvfølgelig å være i kontakt med behandlingsapparatet eller strafferettssystem og sånne ting. Men vi har ledet, jeg har selv jobbet med å lede en studie hvor vi har fulgt ungdom fra de var tenårene til de var godt voksne. Mange oppfølginger, og der kan vi gi et ganske godt estimat på hvor mange av dem som nå nærmer seg 40 år som var borte i cannabis på et eller annet tidspunkt. Og det faktisk rundt 1 av 3. I Oslo det rundt halvparten. Så det veldig mange på kjøttvekta når det gjelder dette stoffet. Og hva vet vi så om dem? Hvis vi går til den internasjonale litteraturen, hvis du går på de gode søkemotorene, Web of Science for eksempel, som den jeg bruker mest, og søker på cannabis, så ser du at det på søkeordene dependence og psychosis, at du får i særklasse flest treff. Dette en ganske sånn spesifikk søkemotor, så du får mye mer på Google Scholar for eksempel, men den første mye bedre, mye mer kvalitetssikret litteratur. På det første, dependence, får du rundt 3500 treff. På psychosis så får du 2600. Mental health får du rundt 2000. Men du får veldig få treff hvis du prøver for eksempel ting som culture, subculture, identity, values og sånne ting. Sånn at det du ser at det et enormt fokus på å prøve å belyse delvis fra metoder i psykiatri, biomedisinske fag og så videre, hva som gjør cannabis skadelig. Men det enkle spørsmålet om hvem brukerne hva slags verdier de har, det noen sammenheng med de som startet i Slottsparken for 50-60 år siden, og de typene jeg traff på Amsterdam University som spilte Grateful Dead, det noen sammenheng mellom dem og de som finnes i dag i brukergruppene? Det nesten ingen studier av sånne ting. Så det altså, i utgangspunktet sånn, så det altså en forferdelig mismatch mellom hvilke metoder du bruker, hvilke disipliner som står sentralt. Det sier seg selv at sosiologi skulle selvfølgelig vært mange flere studier av sosiologi. Og det selvfølgelig, som alle også vet, det beste av alle samfunnsfag, fordi vi ser på alle mulige ting. Mens det altså denne biomedisinske psykiatridominansen som helt dominerende. Så vi har da selvfølgelig gjort en del studier av disse tingene, altså verdier, subkultur og sånne ting. Og det mest slående at det faktisk i Norge i dag, eller den brukergruppen, så det fortsatt en sånn subkulturell dimensjon ved cannabisbrukerne. Selv om det har gått 50 år siden de samlet seg i Slottsparken, så ser vi faktisk veldig mye avtrykk av det samme. Jeg ble veldig overrasket da jeg så dette mye senere. Som jeg sa, så var jeg litt i det miljøet i ytterkant av det da jeg var helt ung. Jeg var liksom tilhørt i en viss forstand den aller første kohorten som traff dette i svært ung alder. Og da jeg begynte å intervjue sammen med kollega Sveinung Sandberg, som professor i kriminologi, vi begynte å intervjue masse folk som både dealet og brukte cannabis og sånne ting, skrev flere bøker om det, så vi at det var disse subkulturelle opposisjonelle aspektene ved det, delvis åpenbart knyttet til at dette ulovlig. Så selv om det finnes mye mer av dette på vestkanten enn på østkanten i Oslo i dag, så det altså i beltet fra Bygdø oppover til Slemdal, Holmenkollen, så det en helt annen edge i cannabisbruk, marihuana som det mye mer av nå, enn hvis du bare bruker alkohol. Altså på de feteste russebussene så har dette kommet inn som et tillegg, og det gir en sånn, signaliserer en form for bad boy image for eksempel, som du overhovedet ikke klarer å oppnå ved alkohol alene. Så det altså en slags veldig distinkt subkulturell profil ved dette rusmiddelet, som jeg var overrasket da jeg så første gang på 90-tallet, og overrasket at du på en måte hører ekkoet av noe av de samme greiene som du hørte i Slottsparken veldig lenge før. Og så det selvfølgelig sånn at i økende grad så endrer den internasjonale verdenen her sånn. Det sånn at veldig mange av disse ungdommene vi nå snakker om, som bruker dette nå, og det har vært en økning, altså alkoholforbruk har falt jevnt og trutt blant ungdom siden årtusenskiftet. Det gjorde også cannabisbruken en tid, men de siste 4-5 årene så har det gått oppover igjen, særlig blant guttene.
Og hva det fortellinger disse guttene har, hvis vi holder oss til den narrative sosiologien, så det selvfølgelig fortellinger om at dette ting de har hørt om i populærkulturen, det ting de har hørt om i hiphop, rap og så videre, hvor dette selvfølgelig virkelig normalisert. Altså hvis dere går inn på Netflix eller HBO, så det ikke bare gamle serier som Weeds, men det en rekke nye serier hvor dette en selvsagt del av hverdagslivet, Super High Me, Disjointed og sånne ting, som har blitt en del av det narrative rammeverket disse ungdommene opererer ut fra. Så det åpenbart at denne verdenen vi her snakker om, har altså denne subkulturelle narrative verdenen de opererer innenfor, den har endret seg veldig mye. Lenge så var det jo da en oppfatning om at cannabis, alle illegale stoffer, mye farligere enn de legale. Så kom så mange kjenner David Nutt og hans forskergruppe med en artikel i The Lancet, hvor han da, hvor de beskriver at det aller farligste stoffet alkohol med cannabis sånn midt ned på treet, mens psykedelika faktisk som noe av de minst farlige. Derfor det interessant at vi nå akkurat, jeg har sittet de siste dagene og analysert nye data fra Ungdata, en kjempestor database, hvor vi spør ungdommene hvor skadelige de forskjellige stoffene og da ser du typisk at blant de aller yngste ungdommene i 8. Klasse, så det sånn at de rangerer cannabis som veldig farlig, alkohol også ganske farlig, men mye mindre enn cannabis. Mens blant de eldste ungdommene, de som i slutten av videregående skole, så det særlig blant guttene, slik at de nå rangerer som et slags ekko av David Nutt, cannabis som vesentlig mindre skadelig, og litt mindre skadelig enn alkohol. Altså helt åpenbart dette en slags diskurs som har bredd seg over den vestlige verden, og hvor du ser ekko av dette også i norske ungdomsgrupper. Så jeg mener at det helt åpenbart rasjonelt å avkriminalisere bruk av besittelse av dette, og jeg tror også at det nødvendig å operere åpne et regulert marked, hvor du kan benytte strengt regulert marked, hvor du også kan kjøpe disse tingene. Det for å si det sånn, umulig å få denne kaviaren tilbake i tuben den en gang kom fra. Så litt om kokain og amfetamin. Disse to stoffene veksler, som mange vet, mellom å være de mest utbredte i de fleste europeiske land. Og her det akkurat det samme. Det en veldig sånn biomedisinsk psykiatridominans i studiene. Men vi har faktisk sett litt på begge deler. Og for å gjøre det litt enkelt, så kan vi si at begge disse stoffene veves inn i hard alkoholbruk. Og nå snakker vi på nytt om folk som ikke i behandlingsapparatet og som ikke har vært i kontakt med strafferettssystemet på grunn av disse tingene her. Det kvalitative data, delvis survey-data vi har om dette her. Begge stoffene del av hard alkoholbruk i Norge. Det kanskje det viktigste kjennetegnet for begge to. Men amfetamin har i tillegg et ganske tungt arbeiderklassestempel som du ikke finner ved kokain. Det ikke uvanlig å bruke litt speed i en god del arbeidsmiljøer, hvor du må jobbe dobbelskift, holde akkorden i renhold, transport, bygg og anlegg. Du finner bruk i ytterkant av fiskeriene for eksempel, og ikke minst på en god del arbeidsklasse med massiv overvekt av ufaglærte utenlandske arbeidere, for eksempel i bygg og anlegg. Dette går selvfølgelig bra for mange ganske lenge. Du klarer å jobbe lenger og hardere. Men etter hvert så vil ofte forbruket øke. Du går over fra å sniffe til å injisere, og det veldig mye ulykke i kjølvannet av dette stoffet her. Sånn. Ekstremt smertefullt og forvirrende for mange av de som roter seg skikkelig bort. Kokain holder mye mer stand som et slags rusmiddel brukt i klubbliv i byene. Symbolsk markør av prestisje, av høyre sosial klasse og sånne ting. Og begge disse stoffene altså helt åpenbart svært skadelige, men for disse så ser vi også at det på en måte behandlingsapparatets fortellinger som de helt dominerende. Og det åpenbart vanskelig å danne seg et godt grunnlag for hvordan man skal drive forebygging basert på de fortellingene du får fra behandlingsapparatet. Til slutt, som dere skjønner, så har jeg vært veldig lenge i denne bransjen, og snakket med hundrevis av folk og intervjuet veldig mange folk, observert mange steder, i fengsler, på gata, blant masse forskjellige vanlige ungdommer, på noen av prestigeskolene vi har her i Oslo, for eksempel. Men hvis du går tilbake i tid, 70-tallet, 80-tallet,
og spurte folk på gata I Oslo, hva det som farlig på dette feltet her sånn? Så ville altså veldig mange si, det to skikkelig farlige ting, det heroin og LSD. Og så har altså da noe endret seg for det ene av disse stoffene. Jeg tror alle vil fortsatt si I dag at heroin et farlig stoff. LSD noe av det som veldig fascinerende, synes jeg, men som også på en måte kaster lys over den narkotikapolitikken vi har holdt oss med I mange år. Hvis vi går tilbake til studien av nøtt og medarbeidere, så vil du se at psykedeliske sopper og LSD rangeres som det minst skadelige. Jeg synes det veldig interessant med Ole og Ole som diskuterte farene ved at det en sånn hijacking av det kognitive verdibaserte systemet, kanskje. Jeg har gjort en stor studie som vi begynner å publisere på nå, hvor det åpenbart noe som skjer med mange av brukerne, ofte til det positive, tror jeg. Men det kan nok være at det noen sånne ting som kan gjøre noe veldig grunnleggende med deg, som vi ikke har god nok innsyn I ellers. Det som veldig så interessant med dette at det var jo bruk av disse stoffene I Norge I behandlingsapparatet, rundt for eksempel den kristne legen Gordon Jonsson på Modum, tidlig på 60-tallet. Mange hadde tro på det. Og så begynner dette å endre seg. Ved at krigen mot narkotika dundrer innover landet og I andre land på midten og slutten av 60-tallet. Det som fascinerende ved dette at det var nok sånn at de som jobbet på Modum og Gordon Jonsson og andre, de mente at det var noen potensialer her sånn. Men fordi denne krigen startet, og jeg forestiller meg faktisk som en slags helt konkret krig, altså hvor man rustet opp politi, man rustet opp rettsapparat, man fikk en kjempesterk avdeling for narkotikakriminalitet på Oslo politikammer, og dette rullet I misforstand over landet, og det var da umulig å opprettholde denne bruken, som nå først de siste 15-20 årene har kommet igjen ved prestigeuniversiteter I USA og I England. Så denne på en måte, denne fortellingen på mange måter en fortelling om hvordan denne krigen den rullet over veldig mye av det vi så rundt oss, veldig mye av de måtene vi jobbet på I rusomsorgen, for eksempel på Håviland, som ble etablert 5 år før denne krigen startet, og hvordan hele området ble transformert av da nye profesjoner, av politi, av rettsapparat, av dommer som da gikk til himmels, og etter hvert med enormt store grupper I fengslene våre for kriminalitet, som ikke var definert som kriminalitet noen år før. Så vi kan også si det sånn at det kom noen nye fortellinger man støttet seg til da på slutten av 60-tallet, som man har holdt seg med I 20, 30, 40 år, og som nå, etter mitt skjønn, da, heldigvis kanskje, I ferd med å endres. Og sånn sett så synes jeg at den nye NOU-en som kom for et halvt år siden, eller et år siden snart, den på mange måter også en veldig interessant ny fortelling om rusmiddelbruk. Og som Kari sa tidligere her sånn, politikk på dette feltet, så vil jeg si at den på mange måter, den står veldig distinkt fram som noe helt annet. Noen av dere vet at jeg faktisk skrev det meste selv av den andre stortingsmeldingen som kom om narkotikapolitikken, stortingsmelding 13, som kom I 1985. Jeg leser den av og til, altså jeg ble ansatt et litt oppdrag for å gjøre det. Leser den av og til selv, og det veldig fascinerende å se den store forskjellen. Jeg ikke noe stolt av det I hele tatt, egentlig. Veldig fascinerende å se den store forskjellen som ligger I denne NOU-en, som på en måte representerer fremfor alt en veldig ny type fortelling på dette feltet, som jeg, for min del, synes vi har fortjent. Takk. Tusen takk for dette lille overblikket også over norsk narkotikapolitikk. Jeg har lyst til å stille deg bare et spørsmål før vi går til pause. Og det et tema som vi ikke har rukket å snakke så mye om enda I dag. Du nevnte noe om en kaviar som ikke lar seg presse tilbake inn I en tube her. Og jeg lurer litt på, hvis man skulle begynt med legalisering, hvis man ser sånn 10-20, jeg vet ikke hvor langt frem I tid, hva slags type regulering vil du tro? Altså, det jo faktisk sånn at jeg vil si, verdens ledende rusmiddelforskere de vil si at det en streng regulering av cannabis som står frem stadig tydeligere som den beste modellen. Mm. Og da det jo veldig nærliggende I Norge å tenke seg at vi har verdens beste reguleringssystem for alkohol, selv om det kanskje mykt opp litt de siste årene. Så
til forskjell fra det som har skjedd særlig I USA, hvor det enormt sterke kommersielle aktører, altså det jeg beskrev her fra Amsterdam University, det var ikke tilfeldig at her var det en mix av gamle frikere og folk fra Big Tobacco som hadde gått over til Big Marijuana, altså det var tunge kapitalkrefter under, og du ser at det har jo skjedd dessverre I veldig mye av USA, hvor det veldig sterke økonomiske aktører. I Norge så tror jeg vi har helt andre forutsetninger for å kunne opprettholde et slags statlig regulert system, en slags skjæring kanskje mellom apoteksystemet og vinmonopolsystemet, som vil kunne gi både ålreit produkter og da veldig godt regulert tilgang for de som måtte være interessert I det. Spennende. Noe å tenke mer på kanskje til neste konferanse også. Snakke mer om det. Da vil jeg si tusen takk igjen.